det er liksom når kundene begynner å oppsøke deg, da er det lettere. Og da liksom føler jeg litt sikrere på at jeg kan få etter, og at jeg fortjener penger for det hver gang. Og det er jo denne stigma rundt at det er bare tegning. Hvorfor skal du ha betalt? Ikke ta det du driver med ellers. Ikke ta hobbyen din, liksom. Så den kneka er litt vanskelig å komme seg over, i hvert fall til å begynne med. Men nå tror jeg jeg har kommet over den kneka, endelig. Og den 10. oktober så skal jeg holde en liten prat om hvordan de 4 årene etter jeg gikk ut fra skolen har vært, og hvordan det har vært å få seg arbeid, og prøve å gå over til å gjøre det på fulltid, og bli frilansillustratør, liksom. Og vise folk at det er ikke bare en måte, og du trenger ikke å fære til broene. Det er sikkert lureste, men du trenger ikke hvis du ikke har lyst. Jeg heter Allan Ord, og jeg er frilansillustratør.